Look. All right, look. Det er litt mye trafikk I dag, da. Så det tar litt tid. Ja, det var fint. Jeg kom opp I muntlig eksamen I dag, så det går kanskje ikke så fint. Men for det forholdet. Når du skal opp I muntlig, da? Jeg har det på onsdag. Ja, hva du skal... Nei, litt på tirsdag. Ja. Hvilket fag, da? Engelsk, så det ikke så ille, altså. Ja, ja. Hvilken skole du går på? Katta. Du går på Katta, ja? Ja. Der jeg så godt. Det vet jeg. Ja. Men hvorfor det du som kjører denne taxien der? Jeg skjønner ingenting. Nei, jeg har bestemt meg for å kjøre litt taxi for å treffe mennesker. Jeg trodde først at det var en person som bare lignet veldig mye. Du trodde det? Ja. Ja, nå skjønte du det var meg, ja. Jeg tenkte egentlig at det var det hele tiden, men jeg bare synes det var veldig rart. Det hadde vært veldig rart hvis jeg spurte om du var statsministeren, og så var du ikke det. Det hadde vært litt rart. Jeg skjønner.